Hva står dere og ser på for noe? Hva står dere og ser på? En grav. Enten en grav eller et hundehus. Eller krabbehus. Det var en krabbe. Ja. Kanskje det er... men hva står det? Eladio? Eladio. Vi får plass til deien oppi forma. Sånn kan det gå.
denne turen på vei til Aruba. It's a little bit crazy. Men det blir bra. Fint med sommer i Norge, kanskje. Det var litt varmt. Over og ut. Shit! Beveger seg litt frem og tilbake. Siste dagen, eller siste minuttene på vannet for Ohoi. It's pretty crazy. Kan vi se her, Erik sine føtter. Han står der på bryggekanten. På tross av mye vind så navigerte han med stø hånd som alltid inn til brygga. Kommer en traktor og skal løfte oss opp, og så skal vi ligge her i en uke før å vaske og jobbe. Og, ja. Selvfølgelig ble det alltid litt dyrere enn det man tror, for man får ikke lov til å jobbe på båten på langtidslagringen, så da må vi ha den på working area. Men, sånn kan det gå. Det er sykt. Vi er snart ferdige på tur. Crazy! Her, Norge. Boom og opp. Vi er vel her, typ. Her nå. Caracas, der her. Vi har seilt hele den strekningen. Det er sykt. Det har vært et fantastisk år. Det er crazy, crazy. Det er ikke så godt å snakke for en kamera, egentlig. Hejdå! Come so far, feel so real. All this time I've been waiting for. Who we are. Where we're going to, all this time preparing for it. Come so far. So far, yeah. So let me know when we get there, if we get there. All this time we've been sleeping on. Hi! We are what we're going through. All this time spent. Come so far. Hello. Look at that, Marcus. Come so far.
get there, if we get there. Let me know when we get there, if we get there. Come so far, there's no going back. All this time we've been running from me. Where we are, where we're going to. Yeah, that's right.